Bernhard. Jo, takk. Så det jeg har tenkt å gjøre med dette innlegg, siste innlegg, det er å reflektere om offentlighetens rolle i lys av den norske debatten om ytringsfrihet i de senere årene. Så først må jeg sikkert takke for alle dere som sitter igjen etter en så lang dag og så intens dag. Og for det andre må jeg også beklage for en sikkert abstrakt og ganske teoretisk inngang til spørsmål, særlig på det tidspunkt. Men det baserer seg på det som er siste kapittel i boken, så det er kanskje lest også i Makoro og Romak. Utgangspunkt når man snakker om offentlighetens rolle, det er Habermas, det er vanskelig å unngå. Han har formulert den idé om den offentlige svar som et rom hvor for det første den offentlige opinionen er dannet gjennom rasjonell diskurs, hvor privatpersonen utvikles en felles forståelse av offentlige anliggende, og hvor de utøver en slags kritisk rolle overfor makten, og den statlige makten og den politiske makten. Så hvis man skjematiserer hva som er Habermas forståelse av offentligheten, så blir det rasjonell deliberasjon. Det blir konsensusdanning, det vil si at den diskusjonen i offentligheten fører til en slags felles oppfattelse til slutt. Og den er også en kritisk funksjon, som er å kritisere makt, men samtidig også å legitimere makten, fordi gjennom den diskusjonen så blir også beskyldningene bedre legitimert. Så den forståelsen er mye for seg, men samtidig den har vært kritisert, og jeg kommer til å kritisere det enda lenger. Den har blitt kritisert fra to ulike perspektiv, hovedperspektiv kan man si, det er sikkert mange flere, men den ene heter det som kvalifiserer som radikaldemokratisk perspektiv, og det andre realistisk perspektiv. Og den radikaldemokratiske tradisjonen har kritisert Habermas for å ekskludere følelse, og vi hørte i dag at det var noe som preger også offentlig debatt, for å ekskludere kollektiv identitet, og mye av det som dagene dreier seg om var også kollektiv identitet, og for å ekskludere også særinteresse i den offentlige samtale. Det vil si at ikke bare særinteresse, privat interesse eller egoistisk interesse, men også egen posisjon og erfaring, for i Habermas forståelse må man sette seg i en slags allmenn forståelse av problemstillingen. Og den realistiske tradisjonen har kritisert Habermas for sin konsensusorientering. Det vil si for å ignorere det politiske element som er i offentlig debatt. Og han har blitt anklaget for å blande etikk og politikk, som er to forskjellige ting. Og også dermed for å ignorere den konfliktpreget dimensjonen av offentlig debatt. Så som jeg ser det, så er det en del begrensninger med disse tradisjonene også. I den forstand at begge to er endimensjonale. Det vil si at den realistiske tradisjonen legger vekt på konflikt av interesse, realpolitikk på en måte. Mens den radikaldemokratisk legger vekt på verdikonflikt og kulturkonflikt. Og alle perspektiver, inkludert Habermas sin, legger vekt på bidrag til opiniondannelse i en demokratisk beslutningsprosess. Og den på en vis ignorerer det som er offentlighetens rolle i opprettelse av sosial integrasjon, opprettelse av den moralske orden, men også sosial differensiering. Jeg kommer til å si mer om det etter hvert.
Og det vi gjorde i den boken, det å forsøke å utvikle det vi kaller et flerdimensjonell sosiologisk perspektiv. Det vil si et perspektiv som tar hensyn både til de materielle og kulturelle element som kjennetegner offentlig debatt, ikke bare om makt eller kulturelle verdi, men begge deler. Og ikke bare se på den legitimerende rolle av offentligheten, men også på hvordan disse kulturelle, symbolske og integrerende dimensjoner utspiller seg i offentligheten. Så vi prøver å si at noen ganger så kan føre debatten til en viss enighet, kanskje ikke konsensus, men i så fall man blir klokere og deloppfattelse, men i de fleste tilfeller er det konfliktpreget, og det er ikke nødvendigvis enighet til slutt. Også aktørene som fører disse debattene er også ulike maktposisjoner, så det er ikke slik at alle er like, men kommer med forskjellig bakgrunn og forskjellig maktposisjon. Så det vil si at for å skjematisere, så offentligheten er en slags dobbeltrolle på en måte, for på den siden den dreier seg om maktkamp og symbolsk og politisk maktkamp, men også om solidaritet og sosial integrasjon. I den forstand at i offentlig debatt det er ikke bare en egen interesse eller egne argument som gjelder, men også felles verdier og felles oppfattelse. Og dette er en effekt på hvordan ulike grupper eller individ blir integrert i fellesskapet. Så poenget er at i slike debatt solidaritetsgrensene blir omstridt og omdefinert noen gang, men de blir også gjort gyldig, de blir gjeldende eller aktualisert. De blir synlige på en vis. Og i slike debatt er også ideal og verdi kontestert og kritisert, men de blir også mobilisert og aktualisert. Så den tvetydigheten kjennetegner offentlighetens rolle fra et slikt perspektiv. Og en viktig dimensjon av disse kampene, det er det vi kaller anerkjennelseskamper. Og grunnen til det er at siden på en vis offentligheten er rom hvor den sosiale orden blir gjort synlig, det er også rom hvor den orden blir utfordret eller bestridt. Så det er et rom hvor ulike oppfattelser av rettferdighet, av hva er fellesskap, hva er solidaritet, hva er det gode, det felles gode, blir konfrontert og bestridt. Det vil si på en vis at de samfunnets symbolske og grens og verdi blir diskutert, blir aktualisert og blir mobilisert. Og det er også gjenstand for maktkamper og det som er i spill i disse maktkampene, det er hvilke av disse verdiene eller symbolske grenser blir universelt anerkjent. Det vil si gjelder for alle. I hvilken grad kan disse verdiene bli akseptert av alle og gjeldende for alle. Og det tror jeg er et viktig poeng, selv om det er et ganske abstrakt poeng. Så det som er i spill, da, det er hvilke verdier som skal være universelt akseptert, blir samfunnsgjeldende på en måte for alle, men også i hvilken grad ulike grupper blir anerkjent for det de er. Deres identitet også blir anerkjent som gjeldende i samfunn. Og hva er perimeter for solidaritet? Hva er det som gjør at man er inn i fellesskap eller ut av fellesskap? Og ofte disse maktkampene også innebærer noen krav for de måten man
universalisere ting på i vår moderne samfunn. Det gjennom lov, gjennom regler. Så det et kamp om å få gjennomført noen endringer i reguleringer eller lov gjennom det politiske systemet. Og det fører oss til det som kanskje fokus på den dagen, som har kamp om ytringsfrihet. Så helt klart, ytringsfrihet også gjenstand for disse politiske kamper og disse symbolske grensedragninger. Og særlig når ulike identitetsgrupper kjemper for sin anerkjennelse, for sin inkludering og for sin sosiale verdighet. Og det som vi prøver å argumentere for gjennom også mye empiri, det at mye av den offentlige debatten om ytringsfrihet i løpet av de siste årene i Norge kan analyseres som en slags dragningsprosess om disse symbolske grensene. Hvilke legitime prinsipp som danner grunnlag for hvordan vi oppfatter verden, hvordan vi definerer verden, det vil si hvordan vi definerer hvem hvem, hva hva. Det det som i spill på en vis. Det på en måte et spill om de sosiale divisjoner og de sosiale kategorier som blir gjeldende og som allment anerkjent i et samfunn. Og dette i bevegelse de siste 10, kanskje enda flere årene, så har det vært en stor bevegelse omkring disse tingene, og det derfor det mye konflikt også omkring disse tingene. Og når det gjelder ytringsfrihet, så det en kamp også om hvor skal grensen for ytringsfrihet skal gå, hvilke grupper skal beskyttes eller begrenses og uttale seg i offentligheten, og hvilke grupper eller identitet skal bli gjeldende eller burde være bedre representert eller få bedre tilgang i offentligheten. Så det å snakke om symbolske grenser, og tilbake til det som var utgangspunktet, det materielle eller mer strukturelle, det ikke bare et kulturelt fenomen, men det også veldig konkret effekt fordi det gjelder. I den forstand at om det dreier seg om grupper eller individer, deres inklusjon, eksklusjon, hvilken sosial status de får, og til syvende og sist hvilken tilgang til materielle ressurser de får, også avhengig av disse symbolske kategoriene. Så det å være klassifisert som på en måte mindre verdig også konkret konsekvens i den materielle verden, ikke bare i den symbolske verden. Og på en viss sosial ulikhet ikke bare et resultat av omfordeling av materielle ressurser, eller dårlig fordeling av materielle ressurser, men det også ulik fordeling av symbolske ressurser. Og det finnes en del kulturelle prosesser som blant annet rasialisering, som vi ser mye av i USA for eksempel, eller stigmatisering, som vi har snakket om i dag, som både disse symbolske og materielle effekter, og som kan ha negative konsekvenser for de gruppene eller individene det gjelder. Så for å konkludere, hva egentlig spill i offentlige debatter om ytringsfrihet? Jeg tror at et slikt perspektiv som vi prøver å utvikle i den boken, synliggjør hvordan disse sosiale kategorier, disse symbolske kategorier eller symbolske grenser konstruert, hvordan de blir mobilisert, og hvordan de blir debattert og kjempet for i offentligheten. Så de ikke bare intellektuell konstruksjon, men også har konkret materiell effekt. Og det som i spill i disse debattene, ikke bare grenser for ytringer, for ytringsfrihet, men det også modalitet for sosial og politisk integrasjon i det norske samfunn. Og så hvis man skal trekke noe mer normativ konklusjon ut av det, så vil jeg si at det ikke uvesentlig hvilke, og det kanskje alle aktørene som der, om de journalister, debattanter,
denk genom welke categorie man brukt. Og det som risiko antageligvis, det at det som man kaller essentialisering, det vil si at disse kategorier som nødvendig for differensiere ting, gruppe, identitet, blir oppfattet som naturlig, på en måte som noe som åget i stein, og som ikke kan endres. Og risiko, tror jeg, av en slik essensialisering vil være at det forsterker selvsensur, det forsterker krenkelseskultur, og det vil til syvende og sist begrense ytringsfrihet. Så takk for oppmerksomheten.